Ja, det går fremover. Vi nærmer oss heldigvis slutten her nå. Så skal jo i hvert fall noen av oss nå skal ut i morgen og over i morgen og se på dette her i praksis da. Og så håper vi å kunne tilby det til mange flere etter hvert da. At vi skal få mulighet, for det er jo en ting er jo å sitte og se på det her nå. Men det er jo selvfølgelig noe helt annet å gå ut og gjøre det. Men det med felt, det er mye vanskeligere, for at du kan ikke ha med deg 100 stykker ut og gå og prøve å kartlegge sammen. Det går ikke. Så da kan vi på en måte bare ta noen få personer av gangen. Men etter hvert som vi blir flere som er oppegående på systemet, så blir det også større muligheter. Så håper det at det vil være mange som vil kunne delta som veiledere på kurs fremover. At vi slipper at det skal være begrenset av til noen få personer. Ja, altså det der med de reglene, det føles selvfølgelig kanskje litt betvingende og litt sånn, men fordelen er at du får da konsistente datasett, og du sørger for at alle gjør det på lik måte, og du sørger for en masse gode ting. Og det gir deg også en veldig grei veiledning da, i hvordan du skal løse ulike problemer. Og så vil det selvfølgelig være noen ulemper i å gjøre det på den måten der. Og det er fordeler og ulemper med alt. Men jeg synes egentlig at jeg husker ikke hvordan i all verden den dukket opp, den der ideen med de der reglene, men jeg er veldig overrasket over at ikke veldig mange andre systemer har sånne typer regler. Jeg er veldig overrasket over at det ikke er formalisert bedre. Ofte så er det bare sånn litt løsrevne beskrivelser, så kommer et ark her og der med noe oppdaterte. Nå skal den og den typen kartlegge sånn og sånn. Så får du sånn masse sånne ark da. Kommer det i 2012, kommer det et nytt ark da med noe. I stedet for å på en måte bare lage et generelt regelsett. Men ingen kartleggingsveileder er god hvis det ikke er beskrivelser av enhetene. Det er sikkert å visste, og der ligger vi jagge på her da. Det kan jeg love dere. 741 grunntyper skal beskrives. Det fant vi ut at det klarer vi ikke før sommeren. Det er jo sjansløst. Det vil jo ta flere år. Sånn i arbeidstid da. Ikke det at det skal ta flere år hvis man er flere som jobber parallelt. Men det er veldig, veldig stort arbeid i å beskrive, altså gi, dette er det noen kaller faktaark, altså gi deg en sides beskrivelse av de kartleggingsenhetene som du skal ut og kartlegge. Så i og med at det nå ser ut til å bli høyt fokus på 1-5000, så prøver vi nå å få beskrivelser av kartleggingsenhetene på 1-5000. Og da vil det da for eksempel på det faktaark over den kartleggingsenheten stå hvilke grunntyper som inngår, og så videre. Her ser dere noen eksempler. Det varierer jo veldig hvordan man beskriver enheten i sånne kartleggingssystem, helt avhengig av systemtyp og antall enheter, og så videre, og så videre. Men det jobber vi mange nå med på spreng for å få til. Det er veldig mange flinke folk nå som er involvert i å lage de beskrivelsene, og vi håper at vi skal komme langt før sommeren. Og de blir implementert fortløpende i veilederen, så når vi først har noen beskrivelser, så kommer vi til å legge dem inn i veilederen. Og egentlig så tenker jeg at 1-5000 ikke er så dumt heller, for det å ha en veileder med 740 sider beskrivelser av typer, det blir jo en ganske tjukk sak å ha med seg ut. Da tenker jeg at det er bedre med litt færre da. Det blir jo mye færre når det blir på målstokken 1-5000. Så det blir ikke så voldsomme mengder papir å ha med seg ut heller. Men det er en stor jobb, altså. Det er veldig krevende. Eller hva sier du, Harald? Det tar sin tid. Det er ikke gjort i en fei, det der. Og det er klart at hele poenget med det her, nå er vi i tilretteleggingen av NIN. Hvis dere går inn i artiklene til Rune, så vil dere se at det er beskrivelser av hovedtypene og... Og du kan lese veldig mye ut av det som står der, men det er jo ikke tilrettelagt for bruk i felt. Så det vi prøver å lage nå, det er noe som er tilrettelagt for bruk i felt. En side om hver kartleggingsenhet. En side om hver hovedtype. Hvor det står ting som dette her. Her er informasjon. Ja, nå er den kanskje bittelitter den endret, men det har ikke så mye å si, for i bunn og grunn så ender det ut med mye av det samme da. Det er at for hver hovedtype så må du ha på navn og kode selvfølgelig, og så står det litt om typens plassering i NIN-systemet. Så står det litt om fysiognomi og dominerende artsgrupper, for eksempel. Og litt om økologisk karakteristikk, og litt om hvordan det vil se ut i flyfoto, og om det eventuelt er noen spesielle greier, om det er noen form og struktur eller noe som gjør at du kan kjenne igjen den typen der. Og inndelingen i grunntyper. Og variabler fra beskrivelsessystemet, hvilket som ligger under her. Kort beskrivelse av kilder til variasjon, som er viktig for hovedtypen. Og liste over variabler fra beskrivelsessystemet, som alltid skal registreres i kartfigurer for denne hovedtypen. Og så kommer det litt om artssammensetning.
liste over normalt forekommende arter i hovedtypen, ja, den artslistene, der blir det jo lagt mye større vekt på kartleggingsenheten enn på hovedtypen. Og litt om utbredelse og viktige forvekslingstyper og eventuell status for typen da. Og så er det på kartleggingsenhetene. Vi tenker jo at det er ikke egentlig så veldig mange som kommer til å ha problemer med å identifisere hovedtypene da. Altså fastmark, skogsmark, ja, ja, det, vi kommer til å lage kommentarer, altså kartleggingskommentarer, avgrensingskommentarer mellom for eksempel da det som du tok opp i sted, som er da grensa mellom, var det, eller jeg husker ikke om det var deg, men om det var forskjell mellom naturskog og vanlig skog da. Det blir en egen avgrensingskommentar, så man får mer informasjon om spesielle problemer. Men her ser dere hva som ligger inne på, som vi tror at er lurt å legge inn for kartleggingsenhetene. Det er litt av det samme, så kartleggingsenhetenes koder og litt sånn, og NIN-karakteristikk, og fysiognomi og dominerende artsgruppe, så økologisk karakteristikk og så videre. Og hvis det er noen spesielle kartleggingsregler eller karttekniske spesifikasjoner og målstokktilpassninger, så håper jeg etter hvert at det skal komme inn der også. Da. Så at du kan slå opp og få all informasjon du trenger om den. Så hvis det er noen unntak, for eksempel fra minstearealet, for en eller annen kartleggingsenhet, så står det også der. Det kommer til å ta litt tid da, så den lista over hvilke enheter som eventuelt da skal kartlegges i en annen målestokk, det er jo ikke, det har, ikke, det har vi ikke laget enda, ikke sant? Ja. Det kunne vært et poeng. Og det som det kan vi jo, kanskje det går litt inn på den debatten som jeg skal ta litt senere her, og det er det med crowdsourcing. Altså, nå som det registreres mye arter, så er det jo veldig fint hvis de som registrerer arter også registrerer NIN samtidig. Når de skal angi habitatet for typen, så kan de jo angi, for da ville vi hatt et veldig stort materiale å spise av i forhold til å angi hvilke rollestart som finnes i hvilke typer. Så det er veldig bra hvis det blir en link her nå mot andre datafangstområder og andre datafangstmetoder. Altså det som ligger inne fra artslister og artssammensetning nå, så har vi jo lagt inn det med mengdearter. Og der har vi også lagt et skille mellom en vanlig mengdeart og en dominerende mengdeart. Og vanlige arter og konstante arter, tyngdepunkt arter og skillearter. Jeg skal komme tilbake til hva det er for noe da. Utbredelse og regional variasjon, ja, viktige forvekslingsenheter. Står litt om det. Så vi satser på å lage en side for hver kartleggingsenhet på målestokken 1-5000 for dette her. Og at det blir en integrert del av veilederen når det er klart. Jeg vet ikke akkurat hvor mange vi jobber parallelt med det der nå, Rune.
Jeg har egentlig lyst til at vi også skal lage faktaark for variablene. I hvert fall for de viktigste variablene. Så at man ganske mye lettere da, altså det først og fremst tanke på førstegangsbrukere, og det vi jo alle sammen. Det for å komme inn i det på en enkel måte, at du har faktaark for variabelen også. Det trenger ikke være en hel side, det kan være en halv side per variabel for eksempel, men som gir deg en hevdintensitet, ok. Nå liksom enten å lese noe veldig teoretisk, eller ikke lese noen ting, og finne en eller annen mellomform der, men det må vi ha tid og krefter til å gjøre, og kompetanse til å gjøre det. Så, men jeg håper også at vi skal få til det, at vi skal få beskrivelser av de, i hvert fall de aller viktigste, da, de som brukes. Så vil det jo være, hvis det så mange variabler som det vi har i NIN, så vil det jo alltid være noen som, vi kan ikke lage beskrivelser for absolutt alle. Men for de aller viktigste, så synes jeg det høres fornuftig ut å lage. Da vil det være lettere, stoffet vil være lettere tilgjengelig. Så det jobbes på spreng, ingenting er lagt ut enda. Men vi driver noe på. Og der sto det litt om arter i her, ja, så jeg har bare tenkt å ja, si litt om det. Det blir jo en dominerende mengdeart her da. Ser nå i hvert fall sånn ut for min del. Med geiterams der fra gjengroende kulturmark i Finnmark, Pasvik. Vi bruker jo nå mye av de generaliserte artslistene til å sortere og styre og ordne med de dataene. Og de dataene vil vi jo legge ut. Altså de vil jo bli tilgjengeliggjort. Og det vil jo bli tilgjengeliggjort i den forstand at du både kan teste og altså se om du er fornøyd med hvordan artene fordeler seg langs de lokale komplekse miljøgradientene, for det kan jo hende at dere mener at det skal være annerledes. Og da kan vi, som Rune sa i går, da kan du sitte og kode om og bruke ditt erfaringsgrunnlag. Og så kan vi kjøre det gjennom og se om det gir opphav til det samme indelingssystemet som det vi har. Men de kan også selvfølgelig da brukes som utgangspunkt for å lage artslister for faktaarkene. Men ikke fullstendig, det må flere arter inn, for noen av disse generaliserte artsliste datasettene er jo bare fra deler av landet. Så det finnes jo andre regioner med andre arter. Så det må inn flere arter enn det. Ja, ikke så... Jeg tror ikke vi skal dvele kjempelenge ved det der nå. Det ligger ute og kan leses om. Skillearter, ja. Arter med høyere frekvenser eller dekning i én av to eller flere naturtyper som sammenlignes. Jeg tok det egentlig bare med fordi jeg synes det var et fint bilde. Kanskje stivsilder er en sterk relativ skilleart for sterk kalkrik kulturmark. Nei, sterk kalkrik mark i type snøleier. Andre del i andre ting i veilederen som det kanskje er lurt å si noe om. Jeg vet ikke, det her varierer jo veldig, men det her er jo helt avhengig av dette. Kan jo bare klippes bort fra veilederen når du skal hamre ut. Og i den korte versjonen som skal tilpasses for felt, så vil jo mye av dette her bare være borte. Klipp bort av seg selv. Sikkerhet i felt og sånn, det er jo veldig erfaringsbasert. Da. Noen her har det som default og skjønner hva som skal gjøres, mens andre trenger noen gode råd. Kartframstilling og kartografiske regler er jo kjempesmart. Det må jo lages en standard for kartografien her, så at ikke... kartene, altså det kan jo være mange som den standarden når du skal laste ned kart fra den databasen som Artskart lager, så der må det jo være en standard selvfølgelig med smykkoder for de ulike fargene for enheten og et standardisert kodeverk og alt sånt, og det må være åpent tilgjengelig sånn at andre som lager kart for sine prosjekter, det kan være for POD'er, det kan være for artikler, det kan være for rapporter, kan høste av den samme kartografiske regelsettet, så at når du leser i en rapport om et kartlagt område, så ser de kartene som er der helt like ut som de du får fra databasen hos naturtype kart, blir det vel kanskje hetende da, hos Artsdatabanken. Artskart holdt jeg på å si. Det var naturtype kart jeg mente. Hvis det er det den databasen blir hetende, da. Det vet jeg ikke. Men det er veldig kjedelig når du har kart som er skrevet ut, og hvor man har brukt det samme systemet, hvor fargene for eksempel er forskjellige. Det er nesten umulig å lese dem. Så det er skog grønt på det ene kartet, og så er skog rødt på det andre kartet. Og så er blått sjø på det ene kartet, og så er snøleir på det andre kartet. Det er helt håpløst å lese. Så å standardisere sånne ting, veldig lurt. Så ligger det noen skjemaer og sånt der, som kanskje ikke er så lurt å klippe ut da.
Ja, det et skjema da, for dokumentasjon av karttekniske utfordringer. Og så dokumentasjon, skjema for dokumentasjon av variabler fra beskrivelsessystemet. Som vi håper at dere bruker når det behov for det. Og det står selvfølgelig når det behov for det i regelverket. Hvis noen skulle være i tvil, så det laget noen regler for det. Jeg må bare håpe at noen følger dem da. Og det vil jo si at vi har lyst til å få samlet inn data om hvor vi har lyst til å vite hvor problemene er, så at vi kan løse de problemene. Så hvis du for eksempel nå har et veldig, at det viser seg å være veldig problematisk å avgrense en type, så vil det typisk være en kartmessig utfordring. Altså det veldig utfordrende, mener du, å gå opp den grensa mellom den og den typen. Ok, da det en type utfordring her. Bestemmelse av type enhet variabel, men det kan også da være en avgrensing og figurering. Da krysser du av hva slags type utfordring det er og beskriver hva det er for noe som er problemet. Så får vi det inn i en database, og så kan vi bruke det på det seminaret som Rune snakket om i sted, og ta opp alle problemene, for det vil sikkert ha forskjellige problemer, avhengig av hvor man går og kartlegger. Og skal vi lære fortest mulig, mest mulig, så må vi systematisere innsamlingen av den type data. Om det her et veldig bra skjema eller ikke, det noe annet da. Hvis noen har noen forslag til å gjøre det bedre, så det, tas det imot med takk det også. Frivillig bidrag. Samfunnsengasjement for miljøsektoren jo superviktig. Men som jeg sa tidligere, det fullt mulig å omsette et objektivt system for indeling av natur til et subjektivt og kvalitativt dårlig kart. Brukerterskeren for eksempel her. Det har jo vært veldig... Hvis du ser på artsobservasjoner, det er jo en fantastisk suksess, spør du meg. Det er jo enormt mye som registreres, og det skaper jo et veldig engasjement. Det er jo regnet konkurransen i å registrere. Og kunne vi fått inn noe tilsvarende på naturtypekart, så kan man jo tenke seg at det hadde vært dårlig. Men om det skal inngå i den samme databasen som det vi samler inn på en systematisk og standardisert måte, det noe helt annet. Og om du kan stole på de dataene på samme måte som du kan på de andre dataene, det også noe helt annet. Så med tanke på tillit i samfunnet, så bør nok naturtypekart være mest mulig uavhengig samlet inn, da. Ikke av interessegrupper, men det fullt mulig å løse det. To komplett adskilte databaser. Og så videre. Det kan jo gå an å sertifisere kartleggere, eller sertifisere firmaer eller organisasjoner for å få løst det. Det er jo veldig dumt, for eksempel, hvis en del av, sånn som en del av organisasjonen i Sabima nå, entomologisk forening eller... Moseklubben eller andre, de samler jo kjempegod data, og det superviktig for samfunnet å få dem samlet. Det jo på den mosesamlingen som jeg var på nå i Pinsen, så samlet vi jo schistidiumer en masse. Samlet til og med schistidium brynii, som jeg var litt sånn fornøyd med da. Og det å ikke la de få samle data, det dumt. Men samtidig så må vi ha i mente alle de problemene og utfordringene det gir. Jeg har jo hørt nå fra folk som har jobbet med artsobservasjoner, at det ligger veldig mye inne der som umulig kan stemme. Så data som er samlet inn, men som definitivt ikke kan være riktig. Ja, det er samlet inn i områder hvor det finnes fagfolk da, som har veldig god peiling på det de driver med, som har holdt på der, hatt overvåkningsstudier der gjennom 30 år, og så plutselig ser de med artsobservasjoner at det dykker opp 15 nye, kjempesjeldne storsopper. Og der viser seg tilfeldigvis at den personen akkurat er ekspert på storsopp, og at det er tilnærmet umulig. Og sånn type data, det som dumt med sånn feil i databaser, at det skal så lite til for å rive ned tilliten til systemet. Så et dårlig polygon i en sånn naturtypekart, som lastes ned og misbruket på sitt aller verste, det veldig ødeleggende for alle de andre kvalitativt sett gode datasettene. Så det gjelder å holde stien litt rann regn her, da. Men det finnes sikkert noen løsninger. Jeg tror forløpig i hvert fall så brukerterskeren på metoder og materiale og datastruktur og harmonisering og sånn litt høy da. Men det kanskje mulig å gjøre det mye enklere i forhold til punktregistreringer. For eksempel når man da registrerer arter, at man også legger inn naturtypen knyttet til punktene. Da slipper jo alle de karttekniske utfordringene, det med figurering og sånn. Da er det bare en punktstedfesting av en naturtype, og det er antagelig litt lettere. Bare ta den, Hanne. Skikkelig moro, vet du. Ja, er det morsomt noe på andres bekostning? Det ikke bra, altså. Det går tilbake på meg selv. Jeg tror veldig mye av dette vil avhenge av kursvirksomhet og tilrettelegging, og om vi får laget en lærebok og sånn. Altså at vi, men jeg synes det hadde vært veldig fordelagt om vi kunne fått et bra engasjement rundt dette her.
det hadde vært bra. Da det tilbake til starten da, siste oppsummeringen her, altså, jeg vet ikke om vi klarer å omsette NIN som type av beskrivelsesystem til et operativt kartleggingssystem som fungerer i praksis. Svaret er vel at jeg ikke er helt bombesikker på om det blir gjort bra, men at det blir gjort et forsøk, det skal vi i hvert fall ha for. Så gjenstår det som sagt mye, og det får vi ta tak i så fort vi bare kan. Jobber på. Der sitter vi nå og prøver å få lagd den ene tabellen, Anders. Det er jo holdt på til langt på natt her nå. Prøve å få sånn at du skal slippe å bruke alle de her tabellene her. Når du kommer til en kartleggingsenhet og så står det en eller annen kode, så må du først da slå opp en tabell for å se hva den betyr. Jo, ER, det betyr erosjonsutsatthet. Ok, erosjonsutsatthet. Hva slags måleskala? Hvor mange enheter er det der? ER, den har 1, 2, 3, 4. Og den skal kartlegges på måleskala nummer A. Det her, det funker litt dårlig, altså. Så vi prøver å få dette her inn i en tabell. Bare smukk, all den sånn at du kan ha med deg i hvert fall en tabell, da. Ja, det blir mye lettere. Det er en sånn type tilrettelegging som vi driver å jobbe med, da. Så er det jo veldig morsomt å jobbe med de reglene, da. Vi har laget paragraf 391 her i år, straffes med 500 år isolat i Kongo, skal den som ikke føler veilederen helt ned i fjæra, og det er med Ari. Jeg kan ikke si etternavnet, for jeg filmes her. Og hovedtyper spesifikke engler kan delta. Men følgende grunntyper er unntatt fra følingen i fjæra. Og den lista tror jeg bare jeg måtte droppe, i og med at vi filmes her i dag. Jeg jobbet litt for sent, Anders. Jeg tror egentlig det var det, og det passer egentlig veldig bra, for jeg må hente i barnehagen i dag, så jeg så at det skulle egentlig avslutte 4, men det passet litt dårlig. Men hvis det er noen spørsmål, så er det bare å fyre løs. Altså, Rune er her nå, jeg vet ikke, og Anders er her hvis det er noen navnproblemer. Og alt sånn, så er det bare å hive seg frem på. Altså. Ja, Terje. Ja, men altså, jeg kjenner meg jo veldig godt igjen, Terje. Skjønner det der. Jeg har prøvd å adressere overfor de som er her at det med samlinger og kurs og sånn er viktig, og det med kontinuitet, at det blir en fast stab med kartleggere. Og jeg tror rammene er litt endret nå. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror at nå fikk vi 25 millioner ekstra, ble vedtatt av Stortinget nå til kartlegging i år, og hvis det fortsetter i årene fremover, så tror jeg det vil være lettere å få etablert den faste staben av kartleggere, fordi pengemengden er større. Så, men det vil tida vise om det følges opp, da.
forslaget som ligger inne nå jo faktisk større til neste år enn det som ligger inne for i år. Men om det blir vedtatt i Stortinget, det jo noe annet. En liten kommentar herfra også, jeg skal prøve å snakke høyt. Og det det at hvis vi klarer å få etablert dette som en nasjonal standard, så betyr jo det at det ikke bare Miljødirektoratet og nyteretatene som i år, men da vil kanskje Forsvarsbygg og veimyndighetene og mange andre komme etter og basere sin kartlegging på den samme metodikken. Og da snakker vi om at det ikke blir noe som noen skal gjøre en gang hvert fjerde år, men noe som man skal få lov til å gjøre på ganske samme måte nesten hele tiden. Da blir det veldig annerledes da. Så det det vi håper at vi skal klare å få til en kvalitet på dette her, også gjennom det at det mange som samler seg om å bruke den samme metodikken som et grunnlag. Men jeg ser jo problemen jeg også. Og jeg må jo ærlig innrømme at jeg tenker at anbudssystemet, eller det mål- og resultatstyringen da, som egentlig gjennomsyrer ganske stor del av samfunnet, at det et hinder for å få til kvalitet i naturkartleggingen. Og da kan vi dra det videre ut i politikk, eller hva vi måtte ønske. Det skal ikke jeg gjøre her nå, men det jo en arena som de som sitter her har ganske liten innflytelse over. Men det klart at her det noen begrensninger som virkelig store begrensninger på det vi ønsker å få til alle sammen. Men det at det blir en felles nasjonal standard, hvis det virkelig viser seg at det ender opp å bli det, det vil i hvert fall hjelpe til at det mange som skal gjøre de samme tingene. Da det lettere å få til samlinger, det lettere å få til et utdannings- og videreutdanningsprogram, og så videre og så videre. Jep. En oppfølging der, en ting som ikke vi har kommet inn på, men som veldig viktig i forhold til konsulenter, det å ha vinterarbeid. Og så hvis det direktoratet bestiller jobber og andre med en rapporteringsfrist 1. november, så fungerer det i praksis, fordi at man helt avhengig av noe gjør på vinteren. Men vi har kommet inn på det, for det sa jeg eksplisitt at det veldig viktig å lyse ut tidlig, og spesielt hvis kartleggingsprosessen går inn mot forhåndsarbeid i tillegg. Men jeg helt enig, vi har alltid hatt det sånn når jeg har kartlagt drivende vegetasjonskartlegging i 15 år, og da har vi alltid kunnet levere dataene på vårparten. Det vil si at du har hatt hele vinteren på å bearbeide dataene, digitalisere og gjøre ferdig, og da har du fått en fullt feltsesong. For at ofte så er det helt greit å kartlegge på jern ute i september og oktober, men hvis du, så at du kan strekke sesongen avhengig av hvor de ulike prosjektområdene og få utnyttet hele feltsesongen, og da har du masse å gjøre gjennom hele vinteren. Men hvis du må levere dataen i oktober, så må du jo avslutte kartleggingen i midten av august, ikke sant, for å rekke å levere dataen innen fristen, og da har du jo ikke noe å gjøre resten av året. Når du rapporterer via app, tror du at det medfører vinterarbeid, altså sett sånn på spissen, eller blir du ferdig på en måte med arbeidet når du har sett trykk på send? Hvis du gjør det, så en situasjon hvor de fleste må slette inn og gå på kurs, for da det kun feltsesongen som mulig å arbeide innenfor? Nei, tvert imot. Tanken den at hvis du går opp på app, så skal du drive forhåndsavgrensing av det du kan inne før feltsesongen. Så det en forskyving i arbeidsprosessen her. Så at jeg tror innenfor det er, ja, jeg vil ikke si om det ligger noen baktanke bak der eller hva, men jeg tenker at det egentlig er ganske fornuftig i forhold til det, for at Riksrevisjonen har jo slått knallhardt ned på overflytting av penger fra år. Altså når du skal levere det prosjektet du får betalt for det året du får betalt for det. Det er mye vanskeligere nå å få overført prosjektene enn det var før. Og da er ikke den omleggingen av produksjonsprosessen så jævla dum. For da kan du bruke, hvis de lyser ut midlene tidlig nok, hvis de lyser ut oppdragene tidlig nok da, så har du vinterarbeid etter jul på det med forhåndsarbeid, hvis den delen av arbeidsprosessen øker. Men det veldig avhengig av at du har nok, da, som Terje sier her, altså det, å ha noen sånne småprosjekter da, på litt, litt hist og litt her, og sånt, det må opp i volum. Da. Men jeg tror nok at vi går mot en produksjonsprosess i forhold til kartdata her nå. Hvis det går i retning av standardisert kartlegging for veldig mange, så må man nok se på det i den måten her. Da tror jeg egentlig ikke det er så håpløst, men jeg har spilt inn det til Miljødirektoratet at å sette frist for innlevering av data for eksempel i oktober, det er ikke veldig fornuftig. Å lyse ut prosjektene i mai er ikke spesielt fornuftig. Faktisk ikke fornuftig i det hele tatt, hvis jeg skal få være helt ærlig. Men det vil ikke si, nå er jo i år er situasjonen litt spesiell.
For vi ikke klandrer Miljødirektoratet for at det har blitt sånn det har blitt nå. De gjør så godt de kan de også, som alle andre. Men det ikke noe vi kan leve med i fremtiden. I fremtiden så må det lyse ut tidligere, så at man har, kan legge seg om til den nye produksjonsprosessen. Og så må man få lov til å levere så sent som overhovedet mulig. Så må de finne ut hvor sent det er. Og for øvrig så ikke jeg inne i den beslutningsprosessen overhovedet. Jeg har ingen annen, jeg kan ikke gjøre annet enn å bare si hva jeg mener. Avgjørelsen ligger ikke hos hverken Rune eller meg overhovedet. Så den må adresseres direkte til Miljødirektoratet. Og eventuelt andre som kommer til å bestille. Ja. Men nå har vel vi for så, eller jeg for så vidt sagt klart hva jeg mener da, Rune. Det har jeg jo det. Ja, så det er vel, så skjønner han veldig godt og kjenner meg godt igjen. Ikke noe annet å si om det. Ja, Geir. Men det har jeg foreslått for Miljødirektoratet at det opprettes et mellomnivå, så før databasene, nei, før kartdataene dine skifles inn i naturdatabasen, så må man gjennom en annen base. Og i den prosessen så ligger det inne kontroll av dataene, og da ligger det ikke bare inne en teknisk kontroll av om polygoner sluttet og sånn oppløsning og antall punkter per kvadratmeter, men det ligger også om det du faktisk har gjort er riktig, da, om det er riktig type bestemmer og så. Det vil si at du tar en utvalgstest, og den vil jo da forskyves antagelig et år da, liggende et år etter hele tiden. For når dataene kommer inn da i oktober, så kan du jo ikke gå ut og sjekke om det er riktig eller ikke i januar, når du driver med naturtypekartlegging på hverandre allerede, og så går det litt dårlig. Men da vil det være et lag, men da vil det jo bli en tanken min da er at det skal være en bedre kontroll og en bedre etterfølging av kvaliteten i datasettene som samles inn. Det den ene tingen, og den andre tingen er at i hvert fall så mener jeg, og vi har snakket ganske masse om det, at det behov for et skikkelig kvalitetssystem knyttet til kartleggingen som gjennomsyrer på en måte hele prosessen. Da trengs det en sertifiseringsordning. Den forutsetter et utdanningsopplegg. Så trengs det, som Anders sier, et kontrollsystem. For det kan vi like eller ikke like. Det kanskje ingen som egentlig har en god følelse for å bli kikket i korten. Men de som er de flinkeste i klassen, er de som har mest å tjene på et kontrollsystem. Og her er det jo ikke en fasit som vi kan gå ut og måle noen ting mot. Men det som i hvert fall går an å gjøre, det er jo å parallellkartlegge en viss andel av det arealet som skal kartlegges. Så man har mulighet til å kunne måle uoverensstemmelser mellom parallellkart. Det har vi jo drevet med før, det gjorde vi i prosjektet i 2010, og vi lærte masse av det. Og hvis det er noen da som er veldig på siden av hva andre kommer frem til hele tiden, så er det grunn til å gå det etter i sømmen og finne ut hvorfor det er sånn. Så altså, det å ha et kvalitetssystem knyttet opp mot kartleggingen er kjempeviktig gjennom hele prosessen egentlig. Og igjen, de som tar dette her mest på alvor og er de flinkeste, er de som kommer til å tjene mest på det. Yep. Jeg har bare gjort det på i forhold til økonomi og sånn, og anbud, Miljødirektorat og andre store statlige aktører, ikke sant? Det er ikke noe synd på de om de må øke utgiftene, og det er bra, for dette her ser ut som det blir ganske mye dyrere enn det har vært i forhold til kartleggingen av viktige naturtyper, ja. Og la oss si at det blir 5-10 ganger dyrere, og da tenker jeg på de mange kommuner med dårlig råd i kommunedeltaler, ikke sant? Det er i plan- og bygningsloven, selv om det får lagt sånn type kartlegging, eller privatpersoner, små utbygginger, som før det kostet 10-20 000 for å sjekke hvis det blir å bygge ut, og nå koster det 200 000, ikke sant? At på en eller annen skala her, så blir dette her, den metoden her da, hvis den blir så mye dyrere i praksis, det gjenstår å se, så er det ikke sikkert at det er betalingsdyktighet på en måte på det planet i forhold til den hele rekken med standardisert metode. Bare for å... Ja, hvis det ville være 10 ganger dyrere, så er det klart at da må vi jo stille spørsmål til at man får 10 ganger så mye igjen. Og det vi snakker om
Det altså kanskje en gjennomsnitts arbeidsmengde I felt på et dagsverk på 500-500 meter. Og hvis vi snakker om et sånt lite utbyggingsprosjekt, så... Da tenker jeg på de som litt større enn litt lite, da. Ja, så det mange av de halvstore som går relativt raskt med dagens metode. Mm. Så nå vi da øke kanskje for 5-10 ganger. Det veldig komplisert og stort på Sørlandet, eller hyttefelt I Lavlandet og sånne ting. Og da det private utbyggerne som skal betale dette før kommunen krever at dette skal kartlegges før det hele tatt kan begynne å tenke på utbygg og tjene penger, og da skal det en privatperson legge ut da de pengene. Så jeg tror liksom på en av skala så det ikke betalingsvillig. Det ene ting de statens store, ikke sant? Men en annen ting de private små utbyggerne, og som vi jobber mye for, ikke sant? Så da kan vi vanskelig få en helvekkende metode. Og kommunedelplanen, bare for å undersøke sånn en kommunedelplan, vi skal bygge ut noen boliger i en fattig kommune, så må du utplane, ikke sant, hundrevis av tusen, bare for en utredning. Ja, og hvis jeg snakker om sånne summer, så vil dette her være utopisk. Jeg mener ikke det det, og jeg tenker også at de erfaringene vi har, og de kalkuleringene vi har gjort på grunnlag av erfaringene våre over framdrift og alt mulig sånt nå, ved en kartlegging I en hensiktsmessig målestokk skulle ikke gjøre det så mye dyrere. Men her må ting avveies, ikke sant? Takk for å være kvitt på det. Du løser det problemet til dels ved at du kun registrerer forvaltningsprioriterte naturligvis. Du trenger ikke å registrere andre gråstolen. Nei, så det jo da veldig... Jeg mener at det blir dyrere, da. Ja, hvis ikke gjør en helhetsproblemning, så blir det flyktedyrt. Men da jo det spørsmålet, da skal man da velge arealdekkende kartlegging eller utvalgskartlegging. Vi har bare laget en metode for å kunne gjøre begge deler. Ja, man tenkte utvalgskartlegging, altså det blir relativt dyrere enn den gamle metoden. Nei, det skjønner jeg ikke at det skal kunne bli. Hvis utvalgskartleggingen går ut på å kartlegge den samme lista av forvaltningsprioriterte naturtyper, så skjønner ikke jeg hva som gjør det mye dyrere ved å ha regler for hvordan du skal utfigurere polygoner. En standard for å gjøre dette her at alle gjør det på en tilsvarende måte. At du har en standard liste over variabler som skal knyttes til de polygonene. At det skal koste 10 ganger så mye mer som å gå ut og avgrense de samme polygonene med en mindre nøyaktig metode. Det klarer jeg å forstå. Nei, det klart at det vil være dyrere første gang. Det første sesongen og sånn, men når du kan systemet, så jeg enig med Rune, da vil det stabilisere seg. Men alle fødseler trange, og vi kan ikke forvente at dette her skal gå helt smertefritt de første rundene. Men det avhengig av erfaring det da. Når du får det her inn I fingra, så tenker jeg det går kjapt, ja. Men første gangen, for all del, kommer til å ta tid, ja. Og sånn det. Det først. Ja. Takk for det, ja, takk for det. Det Vergeland, eller? Hva? Det Vergeland sin tur, eller? Ja, ok, ja. Jeg tror at I virkelighetens verden så vi nødt til å gi kommunal kartlegging, og tenke på kartlegging til kommune, så må man ha en utvalgskartlegging som standardavgaring. Jeg tror at miljødirektoratet må sette noe bestemt at dette det vi skal kartlegge. I stedet for å løfte og si at vi skal kartlegge 1-20 000 I kommunen, da mister vi så mye verdi for informasjon. Det har de jo sagt at det en prosess de setter I gang nå, så det kommer jo helt opplagt til å komme, ikke sant? Ja, vi nikker alle sammen. Det var åpnet fort, så var det stoppet den omgående 13-kartleggingen nå, og så venter vi på neste og sitter her med døvene, du på hva gjør vi nå? Det har vi I pause av å høre at vi skal bruke omgående 13 til konsekvensutredningen nå, frem til vi har en annen til å bruke. Og det jo en grei avklaring, men så har vi litt mer konkret ut hvilken kodrest skal bruke frem til da. Men da stiller du spørsmål til dem og ikke til oss, ikke sant?
Husk på at det ingen av de avgjørelsene som hverken jeg eller Rune tar. Men vi har snakket mye om det, og jeg nevnte det litt i starten, at for eksempel hvis du skal ha en kjapp oversikt over naturtypen i Norge, så starter du ikke Lindesnes og begynner å kartlegge deg nordover i målestokken 1-500. Da foretar du en eller annen form for arealstatistikk for å få en kjapp oversikt, og så tar du utvalgskartlegging for å skape en statistikk over det som ikke er vanlig, og så begynner du å kartlegge Lindesnes. Og når du vet at du har ressurser til det, og på det målestokkområdet hvor det er relevant å gjøre det. Rekkefølgen her er faktisk ganske viktig i forhold til presset på naturen, da. Mener jeg. Tralla da. Vi jo 100% enige i det siste. Det første går jo ikke til oss, det går jo til noen andre, men det siste her, det klart. Og vi prøver jo å definere vår rolle. Vi skal ha ansvaret for systemet, men jeg tenker også det at vi kan ta et ansvar for å opplyse, spre kunnskap om systemet og hvordan det kan brukes og sånn til alle de som har behov for det. Hvis vi bare får ressurser til å gjøre det. Altså det er utrolig viktig, og det er så mange forskjellige brukergrupper, altså i forstand, folk som kommer til å komme i kontakt med resultatene her, og de kommer til å trenge ganske forskjellige ting. Bestillerne kommer til å trenge noe, og kartleggerne trenger noe helt annet, og de som skal bruke resultatene. Det er så mange forskjellige brukergrupper det også, at der kan du identifisere mange forskjellige nivåer av innsikt som er nødvendig. Og alle disse er nødt til å få den veiledningen og det påfyllet av kunnskap som vi trenger for å kunne bruke det på en fornuftig måte. Det er en kjempeutfordring. Og det sier jeg til alle som sitter på noen pengesekker her, at hvis dere forventer at dette her skal gå seg til helt av seg selv, så kommer de ikke til å gjøre det. Der må vi gjøre de som skal bruke dette i stand til å kunne bruke det på en best mulig måte. Det vil vi gjerne bidra til. Men det gjør seg ikke. Herre. Det er ikke dette egentlig bare om hvilke
data som blir gjort tilgjengelig for for hvem da. Jeg mener at hvis det finnes opplysninger om at dette skogområdet her, det et skogområde som har som var i høstklasse 4 da det ble kartlagt for ett år siden, så skulle jo de data ha vært gjort tilgjengelig, så tenkte ikke du å vurdere om det var i høstklasse 4 da, det var en variabel som allerede en informasjon som allerede lå der inne. Så da kobler man disse registrene sammen, det ingenting som bedre enn det, helt enig. Nei, vi har jo sier jo ikke at vi ønsker at alle skal gå rundt og finne ut det samme om igjen og om igjen og om igjen. Det er jo ikke det som poenget her. Poenget jo å prøve å sette ting i sammenheng. Det derfor vi ikke har laget vårt eget system for geologi eller kulturminner eller hva som helst. Og derfor vi ikke har laget et eget system for å beskrive normalskogens suksessionsfase, men ta toksklassesystemet fordi at det i bruk til å kartlegge den typen av variasjon i normalskog. Det ikke noe problem med utvalgskartlegging, så vil ikke dette problem. Nei. Da bør jo det gjøres. Når det gjelder akkurat dette her med hogstklasser i skog, så ligger jo ikke det inne som en obligatorisk variabel i vårt forslag heller. Så det ville jo være noe som ingen skulle gjøre som en standard kartlegging. Men prinsippet om at man kobler databaser sammen for å slippe å gjøre ting flere ganger, det klart, det helt opplagt at samfunnet burde jo prøve å se ting i sammenheng for å få mest mulig ut av ressursene. Men det noe i det å måtte samle data som man selv ikke interessert i, som selvfølgelig føles dumt, men når noen andre samler de dataene som du interessert i, da det bra. Den litt skummel. For hvis vi nå får med skogbruk og de kartlegger etter samme system som deg, i skog, så det jo kjempebra, ikke sant? Ikke enig i dette her? Kjempebra for miljøforvaltningen, at de gjør det samme. Og hvis du samler data for dem, så det kjempebra for dem. Og så videre, så tror den vi kan godt dvele litt, altså jeg tenker på det der, men jeg tenker at det en litt sånn tosidig sak det der. Det spørs litt hvordan man orienterer og hvor mange man klarer å få med seg og i hvor stor grad dette her blir et felles prosjekt. Hvis ingen andre gjør det på den måten, så jeg enig. Men hvis de andre begynner å samle data som miljøsektoren interessert i, så vil det være veldig fordelaktig at vi følger en standard og også bruker tid på de arealene som ikke har interesse direkte for miljøforvaltningen, men som har interesse for andre, hvis de gjør det samme for miljøforvaltningen. For da vil den summerte datafangsten bli effektiv og god. Så det avhengig av hvilket blikk du har på kartleggingen, spør du meg da, Terje. Men jeg skjønner akkurat hva du driver med. Det kjedelig å gå og kaste bort tid på å kartlegge ting som ikke er nyttig direkte for miljøforvaltningen, men hvis andre kartlegger for oss det som nyttig for miljøforvaltningen, så får vi noe igjen i andre enden. Og det jo det jeg tenker at den skal være litt grann, eller jeg skal ha, jeg er med på tanken, men jeg tror at det kan tenkes litt mer på. Ja. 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 Ja, men du Terje, det der, du har ikke fått lest regelsett ennå. De skal ikke kartlegge det. Det skal lastes ned fra de databasene hvor de tilgjengelige. Det står eksplisitt at du ikke skal kartlegge kraftgater og veier og rørledninger og sånne ting, fordi det skal lastes ned fra nærmeste relevante database. Så det er ikke tanken at vi skal gjøre det. Altså, det er ikke tankene, men selvfølgelig noen data vil være utilgjengelige. Og hva? Ja, det har med forarbeid å gjøre.
Men så er det gradspørsmål her, sånn som veier, det helt opplagt, det statens veivesen som kartlegger veien, og vi gidder ikke å kartlegge dem om igjen. Og det står i instruksen at du skal ikke kartlegge veien, med mindre veien er plassert feil. Altså, med mindre veien er feil, så skal vi få slippe å kartlegge den, selvfølgelig. Men så er det de tingene som er mye vanskeligere, og som vi har sånne halvveis tilgjengelige data på. Der er det mye verre. Og det er det, så det selvfølgelig, det kan vi legge til siden, der er vi helt enige. Men så er det som er uselvfølgelig, det som ligger og vaker i mellomlandet her. Og så er det spørsmålet om hvor godt de er kartlagt. Så er det spørsmålet om de fanger opp det som er interessant for miljøforvaltningen. Jeg er ikke helt sikker på om jordsmonnskartleggingen til skog og landskap, som for øvrig er meget god, er dekkende for det miljøforvaltningen er interessert i. Og selv om de da har AR5 og oppdaterer hele tiden fortløpende kart over dyrka mark, så ligger det veldig lite informasjon om seminaturlig gjeng der. Jeg kan ikke si jeg ser noen ting om det. Jeg er ikke den der, det er helt greit. Innspillet er mottatt, Terje, og jeg skjønner komplekse, men, eller jeg skjønner problemstillingen, men jeg synes det er en kompleks problemstilling som ikke er bare å gi noe enkle svar på. Og uansett så vil heller ikke vi i det tilfellet der være rett adressaten. Fordi det er ikke vi som vil avgjøre om det... Nå har jeg bare satt noen forslag, men de kommer til å bli bomba ned av forskjellige folk her nå, som synes at nå har jeg satt opp et forslag som skal kartlegge alt for mye, eller alt for lite, eller dette gidder ikke jeg, eller dette er ikke interessert for oss, og så videre. Så hva som vil skje, det... Men jeg er enig, det er en tanke. Så ikke kartlegge det som er selvsagt, men når det kommer til det som er litt mindre selvsagt, så lurer jeg litt. Jeg er ikke helt sikker på om at skogtaksten er like god i forhold til det miljøsektoren er interessert i, for eksempel. I en god del hogstflater og skogterreng, så kan det vel være ting som ikke er kartlagt. Jeg er ikke sikker på om alle de som går ut og takserer skog har dine kvalifikasjoner når det gjelder artskunnskap, Terje. Ja, det skal ganske mye til. Nå kjenner jeg ikke så godt, Terje, men du skjønner poenget. Det er bare det at det her må vi tenke mer på, er min tanke. Første tanke nå, det er at det er greit spørsmålet. Og jeg tenker at ja, men jeg føler at vi har mange tvilstilfeller, og at dette her ikke er helt gitt. Jeg tenker at her må vi sette oss ned og tenke litt, før vi faller på noen avgjørelser, og det er ikke mer enn det, Terje, og jeg blir gjerne med og prate om det. Og så kan vi se litt på de dataene vi faktisk har, og hvor gode de er, og hva som egentlig er samlet, og hva som eventuelt kan unngås. For kan vi unngå å rake rundt i tette plantefelt, så trøste og bære ikke noe er bedre enn det. Det er innmari kjedelig å gå rundt i sitkafelt, og drive og lete etter ting som ikke er der. Brukt masse tid på det. Og det er dritkjedelig, og det gir ikke miljøforvaltningen noe særlig informasjon heller. Nå har vi heldigvis fått opprettet treplantasjer da, som en egen enhet. Og de er nå i hvert fall innmari godt synlige i flybildet, så jeg håper at man kan bruke flybildene ganske godt der da, og få avgrenset de treplantasjene og kvittert ut det så fort som bare dæven. Men det har vært veldig bra hvis vi kunne prate litt mer om det der en gang. For jeg føler meg ikke helt trygg på alle, det er mange tvilstilfeller og mange andre ting der som ligger inne. Ja, Tom? Ja. Ja, jeg er ikke uenig i det, men det koker ikke bare ned til det, det koker ned til mange andre ting også. Det koker ned til for eksempel hvordan Miljødirektoratet velger ut disse blokkene for kartlegging. For det er klart at du kan gjøre en preanalyse her over hvor, nå har vi masse i naturbasen. Det ligger masse data der. Vi har masse andre kartlag som kan gi oss indikasjoner på hvor man kan finne høye tettheter av ulike ting. Og da er det klart at det å legge ut de blokkene der hvor det er forventet å finne mye, det er veldig smart nå. Hvis man nå begynner bare å pelme ut blokker i hytt og pinne,
så er det ikke veldig smart. Så det går veldig mye på designet også nå, hvordan man velger å legge ut de blokkene i forhold til hva slags areal og hva slags typer man ønsker å fange opp med den kartleggingen. Og der er et ganske stort forarbeid som egentlig burde vært gjort. For eksempel å kjøre ut for å finne ut altså seminaturlig gjeng nå, hvis det er en av de enhetene som man er veldig interessert i å kartlegge ut, så har vi jo tross alt masse data på det fra før. Noen av dem er gode nok til at de ikke trenger å kartlegges, og legge ut flater der på nytt igjen vil jo være meningsløst. Men i de områdene hvor man da ikke har god data, eller har lite data, men man vet at det er mye, ut med blokka. For eksempel. Så det er mange måter å løse det med blokker, og alle blokkene trenger ikke å være like meningsløse. Noen blokker er meningsløse, ja, men det er jo noen blokker er blir meningsløse. Men det går an å tenke litt på hvordan man legger ut blokkene også, da. Det var det som var poenget. Og det finnes en god del hjelpemidler der. Dreit seg om det, og nå har det jo vært gjort veldig mye utvalgskartlegging fra miljøforvaltningen i ganske mange år. Og jeg tenker jo det at en av de mulighetene som byr seg nå, det er jo at den skal klare å få et litt mer helhetlig landskapsperspektiv da på forvaltning av natur. Og da er utvalgskartlegging ja, det er veldig begrensende. Altså hvis man bare går på å jakte etter et frimerke, som den og den forvaltningsprioriteten på naturtypen, avgrenser den på polygonen og fornøyd med det, så vil man nødvendigvis miste veldig, veldig mye av den informasjonen man trenger for å ha en forvaltning av dette arealet her, som har perspektiv nok på en måte. Altså, hvilken økologisk setting er det dette polygonet egentlig skal fungere som en del av? I fremtiden, hvorfor ønsker vi å forvalte noe forvaltende i det hele tatt? Hvorfor ønsker vi å gjøre tiltak? Skal dette være en del av et kulturlandskapsområde som skal forvaltes som et kulturlandskapsområde? Så jeg tenker at det å tenke en større helhet som egentlig er noe arealdekkende kartlegging innbyr til, det kan kanskje trigge også naturforvaltningen til å få på plass en bedre naturforvaltning. Så vi må ikke bli man må ikke se seg blind på de mulighetene som utvalgskartleggingen gir for effektivitet, når man har en mulighet til å få et mer helhetlig perspektiv på arealforvaltning gjennom arealdekkende kartlegging. Her må man finne noen balanser, jeg er klar over det, men det er utrolig viktig at man ikke kaster bort den muligheten arealdekkende kartlegging gir på den måten. Dessuten så vil jo arealdekkende kartlegging gi etter hvert en mye bedre arealsatt naturtyper, en mye bedre rødlisten for naturtyper, den vil gi mulighet for å kunne få flere sektorer til å bidra til en dugnad for å få Norge bedre kartlagt. Så her er det veldig mange ting å veie mot hverandre. Jeg hadde bare lyst til å si det, fordi at man kan veldig lett komme til å, altså hver sektor kan veldig lett komme til å velge utvalgskartlegging eller kartlegging av små arealer for å dekke sitt behov. Men kanskje man hadde klart å få dekket alles behov og ikke veldig mye større kostnad hvis man hadde klart å se det med en helhetlig perspektiv. En replikk på det. Ja. I den politiske hverdagen så er det slik at politikere måtte lage avgjørelser. Ja. I forhold til det spørsmålet, skal du prioritere vei A, B eller C? Nettopp. Det gir mest negativ konsekvens. Når man kommer helheten klart, så sier de at det er så mye noe der. Dette er helt uenig. For det du sier nå, det er at det eneste som skal spille noen rolle når politikerne skal ta en avgjørelse hvor de skal bygge en vei, er hvor det finnes forvaltningsprioritert naturtyper. Og det er akkurat det jeg mener, det er det jeg taler imot. Jeg ønsker et helhetsperspektiv, og det er et av de elementene som inngår sammen med geologi, sammen med en helhetlig landskap, sammen med alle mulige ting, til og med økonomiske hensyn. Altså det er så mange ting som burde spille inn i en sånn vurdering.
at det et arealdekkende, en arealdekkende kartlegging som gir det beste grunnlaget for det. Politikk jo området av statens værelsen. Den veldig konkret på det, og det det dere må forholde dere til den til enhver tid gjeldende metodikk for konsekvenser. Så kan man diskutere om den optimal eller ikke. Og det på en måte litt av den diskusjonen vi inviterer til. Da. Ja. Jeg vil bare påpeke det at jeg helt enig med Rune her. Helt fullstendig enig at forvaltning også av andre arter enn de som prioritert er viktig. Forvaltning av vilt og alt mulig. Altså alle buffersoner rundt disse typene. Bare for å rive ned det som i buffersonen, eller? Vi må jo vite hva som rundt. Det kan ha influens på det som står innenfor de prioriterte forvaltningsområdene det også. Men det som kanskje det bunner i her, det jo et spørsmål om økonomi i forhold til altså hvor stor grad av kartleggingsframdrift kan vi nå forvente fremover i året som kommer. Det det som som har skapt mest usikkerhet hos meg. For at hvis vi nå får mye penger til å kartlegge mye, så tenker jeg at arealdekkende kartlegging smart. Dersom blokkene legges ut på en fornuftig måte, ikke hvis du bare sprer dem utover helt blindt, men hvis du legger dem ut på en fornuftig måte, så tenker jeg det lurt. Men det vil vise seg, vi vet ikke hvor mye penger som blir satt av til dette her nå. Jeg tror at de 25 millionene som ble bevilget nå, så tenkte jeg, det første jeg tenkte bare var at oi, det her har vi ikke mottaksapparat å klare. Vi har ikke kompetanse nok til å ta imot 25 millioner, i tillegg til alle de oppdragene vi har, for at det finnes ikke kompetanse nok til å omsette dette her til kart. At det var det største problemet. Og hvis det blir 50 til neste år, så tror jeg problemet enda større. For at du skal jo ha et apparat klar til å bruke 50 millioner til kartlegging til neste år. Har vi det? Jeg tror det det som problemet. Jeg tror da, men har vi 50 millioner, så kommer det til å gå fort. For at alle de andre sektorene, hvis de hiver seg på og gjør akkurat det samme, så kommer det til å bli som å legge et puslespill med x antall tusen brikker. Vi blir fylt inn, og det jo ikke noe vits i å starte i Rondane, som sagt. Annet enn for de som har interesse av å dokumentere hva som i nasjonalparken, for dem vil det gjelde noe annet. De sitter der oppe. Men for de andre så det selvfølgelig pressarealene som prioriteres, og de områdene hvor man har forventninger om å finne naturtypene. Det jo sånn, ja. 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 Jeg må bare si det nå at for de som måtte ville gå, så nå kan jo vi som vil fortsette diskusjonen, men de som har lyst til å gå må bare gjøre det, altså, uten å føle seg programforpliktet til å bli lenger nå. Men hjertelig takk for at dere kom. Det var veldig hyggelig og veldig bra med tilbakemelding og diskusjoner. Veldig gode diskusjoner. Ja, veldig, veldig bra. Takk.